Ok, da starter vi neste time. Jeg vil bare gi en avsluttende kommentar på det her med presentasjonen av gjennomsnitt og standardavvik. Og gi en avsluttende kommentar på det her skoleklasseeksempelet. La meg bare gi den avsluttende kommentaren her. Altså det her eksempelet på side 35. Der vi fant at x bar pluss minus sx var lik 53,1 pluss minus 5,5 stor parentes kilo. Jeg vil bare grafisk illustrere litt hvordan dette her er. Hvis vi nå for eksempel tegner noe sånt, og så tegner vi det her, der her er x, altså der x er antall, altså vekta, og la oss si her 20 kilo, 30 kilo, 40 kilo, 50 og 60. Og da er det her antall skolebarn. Og n er lik 12 da, skal være totalt. Og hvis vi ser på det her da, så er det, hvor mange er det som er 51 kilo? Det er 1, 2, 3, 4, 5. Så det er en del, det er ganske mange hvis du har 1, 2, 3, 4, 5. Så bare tar vi et grovt sett da, så er det en der. Og nå bare tar jeg prinsippskisse. Bare slik at for å illustrere et poeng, selv om vi ikke tar oss tid til å, la oss si at det går noe sånt. Og jeg har der, så mange der, og så mange der. Og så var det også en på 66 kilo, var det ikke det? Og så var det 43. Så da hadde vi en der, så det var ingen der da. Så la oss si at det er noe sånn som dette. Og bare for å gjøre livet litt enkelt for oss nå, så er vi litt forut for vår tid og prøver å lage en tilnærmet kontinuerlig fordeling av dette her. Det er diskret her nå, men det vil likevel bare tegne en tenkt figur gjennom her nå. Som ser sånn ut, og dette er på en måte fordelingen vår for den skoleklassen vi ser på. Og vi vil nå bare illustrere grafisk hva vi mener med gjennomsnitt, og illustrere grafisk hva vi mener med standardavvik. Og selvfølgelig midten her, sånn som dette. Her, jeg tror de må ha det for dårlig plass, så vi må skrive det her. Her er x bar, som er lik 51,3 kilo. Det er på midten. Og det har vi en forståelse for, håper jeg, at sentrum, midten, gjennomsnittet, best guess, det er på midten av en sånn antatt symmetrisk fordeling, eller symmetrisk fordeling av skolebarna. Var det 53,1? Ok. Fram til 3,1 kilo. Nå må jeg tegne det her litt dårlig, så jeg må bare tegne litt på nytten slik at det stemmer sånn cirka. Så det er bare for at jeg skal i prinsipp da illustrere et poeng. Så det er ikke så veldig viktig at det blir litt feil. Jeg skal bare illustrere et lite poeng. Når vi nå skal se på standardavviket, så går vi sånn cirka på midten her nå. Og da vil avstanden der, han skal være symmetrisk den her da, da vil en avstand der være et mål sx lik 5,5 kilo. Det er den avstanden der. Og det vi da gjør, vi går cirka på midten her, så da den bredden her, den sier noe om hvor stor spredning den klassen her har. La oss derfor se på en annen klasse, som er
veldig lik, men ikke helt lik. La oss anta at dem har vært 12, og den ser sånn ut. Og det fortsatt sånn at det her er x i antall kilo, og det her er altså antall skolebarn. Og vi har gjort en kontinuerlig tilnærming. Det er en liten detalj som vi skal komme tilbake til senere. Men for denne diskusjonen så skal jeg bare illustrere en liten ting. La oss anta da at i dette tilfellet så er Sx lik 49,2 kilo. La oss anta at det er tyngdepunktet. Slik at her da er ca. 50 kilo, og der er 60, og der er 40. Og hvis vi nå ser på tyngdepunktet her, så ser vi fortsatt at det er her, sånn cirka, litt til venstre for 50, slik at x bar her er 49,2 kilo. Det er snittet for den andre klassen. Klasse A, og her er klasse B. Når vi nå skal angi standardavviket, spredninga, usikkerheten, altså spredninga på vekta for de ungene i A-klassen, og la oss si at vi har gitt en sånn fordeling som dette her, da går vi sånn cirka på midten, og da vil denne her, la oss si at her Sx da er lik Sx'en her, den er jo mye mindre, ser vi, så la oss si at den for eksempel er 1,5 kilo. Da ser vi at vektspredningen, altså spredningen på vekten, vekta på ungene, eller usikkerheten, er mye mindre i A-klassen enn B-klassen. Slik at vi ser da at jo mindre standardavviket er, jo mer pika, jo mer spiss er denne her. La oss skrive det som en ekstra kommentar, og dere har kanskje plass til det her et sted. Ja, her er det litt plass på side 36. Nederst på side 36 er det litt plass, så skriver det at Sx er liten. Det betyr pika, hva heter det på norsk? Fokusert da, eller pika fordeling. Slik at det her er noe vi kan skrive i det eksempelet på side 36. Nederst på side 36 så har vi litt plass. Og det er bare gjenspeilet det faktum som vi prøver å illustrere grafisk her, at hvis standardavviket er veldig lite, så betyr det at da er den tilhørende fordelingen, spredningen, usikkerheten, veldig liten. Som aller fleste, de veier 49 kilo i A-klassen. Mens i B-klassen her, så er det mye større spredning. Var det oppklarende? Og det vi skal komme til litt senere, nå er jeg litt forut for min tid da. Men vi skal komme tilbake til det senere, så dette blir som en digresjon. Når vi har noe som en sånn fordeling som det her, selv om det her er utgangspunktet diskret, så har vi tilnærmet det med en normalfordeling. Og det blir et stort tema i siste kapittelet. Og vi ser her da, at hvis vi er innenfor her, første standardavviket, så ser vi at når vi er tyngdepunktet pluss minus standardavviket, så betyr det forutsatt at det er normalfordelt. Så dette er bare en digresjon, så vi skal komme mye mer tilbake til det helt på slutten. Så er det 68,3% sannsynlighet for at du
at vekta er innenfor det intervallet her. Så hvis du sier det at vekta til B-klassen er 53,1 kilo pluss minus 5 kilo, og forutsatt i tillegg at fordelingen er vekta er normalfordelt til ungene i den klassen her, og vi skal komme tilbake til kapittel 7, da er det 68,3% sannsynlighet for at en tilfeldig valgt unge fra B-klassen faktisk er innenfor det intervallet. Hvis du har pluss minus 2 ganger standardavviket, så det blir pluss minus, hva det her blir, pluss minus 11 kilo. Da er vi, da ser du at det er tyngdepunktet pluss minus 2 standardavvik. Standard deviation står SD for. Da er det 95,4% sannsynlighet for at hvis du angir at vekta er 53,1 kilo pluss minus 11 kilo, da er det faktisk 95% sannsynlighet for at et tilfeldig valgt unge i B-klassen er innenfor det intervallet som du oppgir. Det var bare en digresjon i forhold til at jeg fikk noen veldig gode spørsmål i pausa, som gjorde at jeg følte at jeg kunne nevne det her. Men dette blir et stort tema i det siste kapittelet, kapittel 7, som er del 2 av kompendiet som kommer ut senere. Da går vi til verket. Side 37. Eksempel, side 37 i kompendiet. Tallene nedefor viser, og det dreier seg om gjennomsnitt, det dreier seg om varians, det dreier seg om aksjeanalyse, og det mange økonomer her, så det relevant for dere, og det dreier seg om øving 1. Så det en intro til øving 1 som ligger nå ute på himoldex.no. Tallene nedenfor viser aksjekursene i selskapene Alfa og Beta. Kursen på aksjene har blitt registrert over en periode på 5 måneder, og aksjekursen for Alfa er da gitt ved første tabell, og aksjekursen for Beta er gitt ved, andre tabell. Alfa første og Beta andre. Da skal vi gjøre følgende oppgaver. Plotte aksjekursene i en og samme figur. Og vi skal svare på spørsmålet, hvilke av aksjekursene vil du anse som mest usikker? Og til slutt, hvilke relevante lokaliseringsmål og hvilke relevante spredningsmål kan være hensiktsmessig å finne her? Så hvis vi er aksjespekulanter og skal anbefale noen om de skal gjøre investering eller ikke, så er den personen som vi skal gi råd til interessert i hvor stor risiko det er, hvor stor usikkerhet er det forbundet med det her, og da må vi ha noen mål å oppgi. Og det er det vi skal prøve å se på nå. La oss se på den første oppgaven, som er å plotte. Og plotting er faktisk vanskelig, og hovedisjonen er hva skal stå på aksene. Og selv om dere har på en måte fasiten foran dere, så la oss se på tabellen først og simulere at dette her er eksamensoppgave. Hva vil dere ha på x-aksen, og hva vil dere ha på y-aksen? Se på tabellen på prosjektøren, og kom med et forslag. Ja, de har foreslått at aksjekursen i norske kroner er det vi burde ha. Og på hvilken akse? X-aksen eller y-aksen? Ok, du vil ha kroner på x-aksen. Hva vil du ha på y da? Ja, det går an å gjøre det sånn. Det går an å gjøre det sånn. At du har nok her. Jeg har skrevet NKR da. Det burde vært nok, tror jeg. Skal prøve å rette til
Men det kan hende at vi kan ta nok på x-aksen. Det går an, det kan vi ha på y-aksen da. Ja, måna, ja. Det er et godt forslag. Så hvis vi har 1, 2, 3, 4, 5 her, så skriver jeg bare MND her. Dette er et forslag. Og dette er et like bra forslag som andre skal til å si. Men det her kan det være lurt å snu på det her, men det er vi ikke nødt til å gjøre. Men her kan det være lurt å snu på det her, for det ser vi når vi plotter det her, at det kan hende at hvis vi tar måned her, og nok her, eller aksjekurs der nå, så kan det være et, det innser vi etter hvert blir et bedre forslag, fordi at når vi plotter dette her, så får vi noe sånt, og da ser vi at da blir dette resultatet, men det er ikke hva i veien for at vi kunne gjort det på andre måten, men da har det blitt sånn. Og det er like bra det, men det er mer intuitivt for oss at det går opp og ned på denne måten her, men det er ikke hva i veien for at det kunne vært sånn. Så begge to er på en måte riktig, men jeg har ville anbefalt å gjort det på den måten, at månednummer på x-aksen og aksjekursen på y-aksen. Og da ser vi her en liten sånn triks vi kan notere oss, er det at det er ingen vits for meg å starte på null. Jeg liksom bare kutter av der nå, og grunnen til det er at hvis jeg hadde startet på null, så hadde jeg bare brukt opp hele A4-arket mitt, og det er ingen vits. For det er ingenting interessant som skjer her nede. Her er det ingenting interessant som skjer. Så det å lage en sånn liten, bare presse sammen y-aksen på den måten der, det er et lurt trikk som dere kan notere dere. Og da var neste spørsmål, det var da, vi skal bare bruke styremetoden, hvilken av aksjekursene vil du anse som mest usikker, og vi skal faktisk ikke regne på det nå, for det skal vi gjøre i øving 1, men vi skal prøve å bygge opp en intuisjon, en magefølelse på tolkning av forstå grafer, og så skal vi etterpå i øvinga neste uke regne på det her utifra de lokaliseringsdefinisjonene og spredningsdefinisjonene som vi har hatt, og se om intuisjonene og de definisjonene vi har gjort er konsistent, altså stemmer overens. Så den heltrukne svarte linjen her, det er snittet. Og det ser vi jo nesten bare uten å regne, at det er på om vi trekker en linje som er som noenlunde i midten der nå, det ser vi er snittet. Så det er at det gjennomsnittet som vi skal regne på i øvinga, når vi bruker formelen og bruker kalkis, hvis vi får et svar på den B-bedriften, den blå B-bedriften, som er veldig langt fra 150, da skjønner vi at noe er galt. Når vi får fram oppgave, bør vi alltid ha med snittet? Når spørsmålet var om vi alltid bør ha med snittet, og så er svaret på det, det er vanskelig å si noe generelt om det, men oppgaven som er veldig lik den her, så er det veldig lurt og plotte snittet grafisk, for da ser du ved styremetoden at ja, det går cirka der, og i tillegg til det så kan du regne på det og bruke gjennomsnittsformelen, som jeg håper dere husker i hodet. Det er en av de få formlene jeg har lyst dere skal huske i hodet, selv om dere får med formelsamling på eksamen. Gjennomsnitt er nok så husk den tekniske definisjonen uten å kikke i kompendiet. X bar er lik 1 over Nils, summetegn, sigma, indeks er lik 1 til Nils av, bra. Skal vi ta varians i samme slengen, varians,
en också huska det och inte kik i kompanien, en också huska varians. Ja. SX i andra är lik. Ja, och vi huskar varför det var Nils minus 1. 1 över Nils minus 1, för det att när vi har Nils antal datapunkter så har vi Nils minus 1 antal differenser. Gange sigma fortsatt i är lik 1 till Nils fortsatt av det är riktigt. Bra. Det är riktigt. Men nu nästa fråga. Kunde det varit plus här? La oss se litt på det. Veldig godt spørsmål. Og hans kommentar er at ja, han mistenker at det kan stå pluss her fordi at det står i andre. Og vi vet jo det at minus 1 i andre, det er samme som... Ja, det er noe annet. Byttefaktoren er noe annet. Men la oss ta det her først. Spørsmålet er, hadde det kunne vært definert ved en pluss her? Hadde det vært en lure hensiktsmessig definisjon, hvorfor er det minus, eller kunne det vært pluss? La oss se på det. For å svare på det, så vil jeg først se på den grafen her. Og da vil jeg si, hvilken av den, rød eller blå, hvilken av disse to grafene har den største spredningen, den største usikkerheten? Den rød eller den blå? Det stemmer. Og grunnen til det er at de typiske avstandene, de typiske avstandene fra et punkt og opp til snittet, den er relativt stor her, enda større her og ganske stor her. Men her ser du at det bare er liten avstand, og her ligger den faktisk på snittet til og med. Og her er det litt pittelite grann differens, og her er pittelite grann differens. Men de fleste differensene her er kjempestor. Slik at det er differensene mellom denne her. Så hvis vi tar da på denne her, hvis vi skal regne ut den avstanden her, så la oss si at denne er på 135 da. La oss si det. Så la oss regne ut denne avstanden her, derifra og opp. Og hvis vi skal regne ut derifra og opp, så er det den avstanden her. Så regner vi ut avstand. Avstand er lik. Jeg burde tegne blå kanskje der, fordi det var en blå. Grafen. Da ser vi at det er cirka da, på den der, så er det 150 opp, og den der er cirka 135. La oss bare si det. Kanskje vi skal finne ut hva den faktisk er, for det er måling nummer 2 på den blå. 137 vann. 137. Så da kan vi gjøre sånn faktisk. Vi skal gjøre det andre veien. Avvik er lik 137 minus 150. Og det er det samme som minus 13. Det stemmer. Og hvis vi tar avviket i andre, så er det samme som minus 13 i andre. Og da får vi det, må jeg ha kalkis til. ...169. Så her, det her er jo gjennomsnittet. X bar. Og det her er på en måte... ...X2. For det er jo den andre... målingen var her. Eller B2 blir det her da, bare annen notasjon. Slik at hvis vi ser det her nå,
så blir det här 13. Hvis vi har tagit plus här, vad hade det blivit då? Det har blivit 137 plus 150, och vad hade det blivit? Då ser jag vi tagit plus där. Vad hade det blivit här då? 287. Och så tar vi 287 i andra. Har vi fått då? 2369. Alltså ett stort tal. 80 000, ja. Det kan väl kanske stämma, ja. 80 000. 82 000, ja. 82 000. 369. Bra. Rätt ska vara rätt. Och då ser du det där talet här har ingenting med avvik att göra. Så då har vi plussat samman så talet här vi. Så det är differensen som är nödd att vara minus här. Det är nödd att vara minus där för det är det vi är på jakt efter. Det är den differensen mellan avstånd därifrån upp till snittet. För det är det vi är på jakt efter här. Så det är nödd att vara minus. Må vara minus. Det må vara minus. Okej. Okay. Och då svarar vi på det sista frågeställningen här. Vi ska vilka relevanta lokaliserings och vilka relevanta spridningsmål kan vara hänsynsmässiga här? Är någon som har några förslag utifrån det vi har lärt så långt? Så nu har vi en figur där, vi har tabellen, vi har talla, vi har plottade grafisk. Och så vad föreslår doker att vi regner på för att finna lokaliserings för att finna lokaliseringsmålet till datan våre? Och vad föreslår doker vi brukar som spridningsmål för datan våre? Vad föreslår doker? Lokalisering först. Ja, det var det ene. Bra. Oppgave C, altså lokalisering, lokaliseringsmål. Gjennomsnitt er ett forslag. Skal vi ta spredningsmål? Spredningsmål. Hva foreslår dere der? Spredningsmål. Har dere forslag? Kan det være? Men det første... Jeg ville i hvert fall tatt det der. Varians? Varians. S6 i andre. Og hva med bare S6 er jo da standardavvik er viktig. Och dessa här ska vi regna på i övning 1. Så jag har inte tänkt att avslöja så mycket mer. Det har lyst att överlåta till docker och hjälpa läraren till att starta på nästa vecka. Frågor? Ska vi gå över till två variabler? På sida 39 statistiska mål med två variabler. Låt oss se på det.
Da blir ting litt mer komplisert, men legg merke til det vi også lærte I matta I fjor. Generalisering og naturlig utvidelse av definisjoner vi allerede kjenner. 1, 3, statistiske mål. Og vi nå på side 39 I kompendiet. I noen situasjoner ønsker vi å undersøke samvariasjon mellom to utvalg. Og I den sammenheng så skal vi definere empirisk kovarians, som et veldig viktig begrep. Definisjon empirisk. Empirisk kovarians. Det noen som har hørt om det før? Opp med han. En person, to. Nei, så det må vi se litt på. Og da har vi ikke bare ett sett med observasjoner, men vi har to sett med observasjoner. Så dette gjelder for to variabler. To variabler. Og hvis vi ser faktisk på, vi kan faktisk se på innholdfortegnelsen på akkurat det her, så ser vi det at I kapittel 1 så ser vi at vi har statistiske mål med én variabel, og nå skal vi gjøre egentlig det samme en gang til, men nå skal vi gjøre det mye raskere og ikke gjøre det så detaljert. Man skal gjøre det for to variabler. Så vi ser det at alt det vi har gjort nå med lokaliseringsmål og spredningsmål, det skal vi nå utvide og generalisere til to variabler, der vi ikke bare har ett sett med observasjoner, men vi har to sett med observasjoner. Så vi starter med å definere empirisk kovarians, og da har vi x1, x2 og x3 og opp til x nils og y1, y2 og opp til y nils, som altså observasjoner. Og det her det observasjoner. Og vi skjønner også at det her har et snitt x bar, og det her har et snitt y bar. Og legg merke til også en annen ting, at det et samsvar mellom observasjonene, at det nils antall x-observasjoner, og det også nils antall y-observasjoner. Slik at det det samme, vi skal ta noen eksempel på det ganske snart. Og da altså empirisk kovarians definert ved. Empirisk kovarians, det definert ved SXY lik 1 over nils minus 1 av grunner som vi har diskutert. Summe I lik 1 til nils av XY minus X bar gange YY minus Y bar. Hvilken størrelse syns dere at det der en generalisering av? Hvilken størrelse som ganske lik den der av dem vi har lært så langt? Kovarians. Ja. For variansen da på en måte x og y samme tingen. Og da på en måte da blir det andre. Slik at det her en generalisering når vi har to sett med observasjoner, så blir det en naturlig generalisering av varians som kaller kovarians. Og på samme måte som vi har fått en viss forståelse av vanlig varians, at det liksom en spredning på
grafen, altså hvor mye eller lite spredning det, så skal vi nå prøve å få en tolkning og forståelse av hva dette her et mål på. Og det et mål på samvariasjon. Det kan vi skrive her, for det et bra ord vi kan bruke i den sammenheng. Og vi skal illustrere det ganske snart. Så hvis vi skriver det her, mål på samvariasjon. Vi kan skrive som en kommentar på siden, og så skal vi ta et eksempel, slik at vi forstår hva vi snakker om. Eksempel. Nå vi på side 39 fortsatt. Et transportfirma har et varemottak for vogntog med spesialgods. Det tar svært lang tid å laste av et vogntog av denne typen last. Transportfirmaet har derfor en måling per dag i en periode på 10 dager. Når et tilfeldig vogntog ankommer varemottaket, så teller det antall vogntog X som står foran i kø. I tillegg så måler de ventetiden Y for de nylig ankomne vogntogene. Så det betyr at det som kan være hensiktsmessig å definere oss, i dette tilfellet, det at X antall vogntog som står i kø, det X-en, og Y det ventetida i antall timer. Og grunnen til at vi tar det eksempelet her, at vi skal oppbygge en viss intuisjon, for det at intuitivt så forstår vi at det en sammenheng mellom X og Y. Altså hvis det fryktelig lang kø foran dere, og fryktelig mange vogntog i kø, det kunne vært på postkontoret for den saks skyld. Men hvis det står veldig mange vogntog foran i kø, så skjønner dere at dette her tar lang tid. Og det betyr at hvis X-en stor, altså at det mange vogntog foran, så også ventetiden lang, da Y-en stor. Så hvis X-en stor, så Y-en stor, så de er altså korrelert, disse her nå. Det en sammenheng mellom dem. Og det det denne størrelsen her et mål på. I hvor stor grad det samvariasjon mellom X og Y? Og dette uttrykket her et mål på det. Så la oss se på det. De har gjort observasjoner, som sagt, og dette her resultatet. At hvis det to, altså dag 1, da, så det to stykker som står foran, og da må man vente i 3 timer. Så kommer det et vogntog neste dag, la oss si det. Da det 12 vogntog foran i kø, og da tar det 11 timer. Og her så det 27 vogntog foran i kø, og da det 31 timer du må vente, altså over et døgn. Så vi ser at det en sammenheng mellom X og Y her. Så det vi ser allerede nå, at når X-en stor, så også Y-en stor. Når X-en liten, så også Y-en liten. Så de følger hverandre, de korrelert. Og nå skal vi prøve å si noe kvantitativt om dette her. Og så sette tall på det. Og det vi kan gjøre da, og det som kan være lurt da, det faktisk å plotte det for å starte med å få en visuell oversikt. Og det som vi da kan gjøre, det å prøve å fremstille det grafisk. Og det vi har gjort her, hvis vi tegner det bare veldig grovt og generelt, så det her, vi må alltid ta stilling til, og her har det hjulpet dere mye, men den dagen vi skal jekke opp vanskelighetsgraden et hakk, så overlater jeg det til dere å si, det her tabellen vår, dette var observasjonsdataen våre. Hva vil dere ha på aksene for å plotte dette her? Da må dere selv definere hva X kan være, og da må dere selv definere hva Y kan være. Men som en start nå, så vil jeg hjelpe dere å definere det, og hjelpe dere å plotte det. Og så vil jeg slippe mer og mer taket. For vi ser her da, at det vi har definert, det X her, det var antall vogntog,
Vogntog foran i kø. Foran i kø. Og Y var ventetid. Ventetid. Altså i timer. Altså så lang tid det tar før det blir ekspedert. Og når vi plottet dette her, så sa vi det at jo, når det er få antall vogntog foran en kø, så går det fort selvfølgelig. Er det bare 2-3 foran det, så går det på et par 2-3 timer, og så er det ferdig. Men hvis det er, som det ene tilfellet her, da, det var 27, eller hva det var, vogntog foran en kø, så tar det over 30 timer, altså over et døgn. Og det skjønner vi, det er rimelig. Og da kan vi gjette oss til, da, la oss si da, hvis det har vært 50 vogntog foran en kø, hvor har vi landet han da, sånn cirka? Der? Eller litt lenger ned? Det er lenger bort. Hvis 50 er her da, la oss si det. Hvor har vi kommet, sånn cirka, sist opp? Ja, jeg vil faktisk påstå her. Og hvorfor vil jeg påstå det? Jeg skal kanskje gi dere litt svaret, da, så vi skal se på litt i neste time. For jeg tror at det her er ikke så langt fra i rett linje. Det. Der det er... Kanskje noe ligger på linje her, men litt utenfor. Så hvis de strekker i rett linje her, så er det ikke så langt fra sannheten. Og det er det vi skal se på i neste time. Da skal vi ha en kort time, for det har ikke så lang dag i dag, at vi skal ha en kort time etterpå. Da skal vi avslutte med å ta etterpå, i en kort time etterpå. Så tar vi oss en pause nå.